Hva tenkte Napoleon da han så sitt Waterloo? Og han sto der som en slagen og nedsablet mann. Jo, han tenkte vel som så, det kunne vært verre. Jeg kunne vært treder i brann. For hvor er veien fra himmel til helvete så kort? Og en trener mer fredløs enn her. Så hør nå hva alle trenerne sa da de måtte dra fra den byen de hadde så kjær. Jo, de sa: Jeg vil ikke flytte mer, jeg vil ikke flytte mer. Jeg vil ikke flytte mer, jeg vil ikke flytte mer. Jeg vil bo i Bergen. Jeg vil ikke flytte mer, jeg vil ikke flytte mer. Jeg vil ikke flytte mer, jeg vil ikke flytte mer. Jeg vil bo i Bergen. Kan du huske Bill Elliot? En folkelig type. Han skålte med guttene, og livet var kjekt. Og med seriesølv i 75 og gull i køppen i 76, så burde han vel hatt krav på litt respekt. Men en trener i Brann, han må være parat til å legge sitt hode på et fat. Så Billy forsvant, Les Shannon kom med. Men hvor lenge var det før han sa: I don't wanna move. Well, if you want to fire me, that's all right for me then. But now I'm going home, I'm packing my things and I'm going out of here. Thank you. Goodbye. Shit. Fra Lillestrøm til stadion kom Ivar Hoff kald og rolig. Solbriller på nesen og stresskoffert i hånd. Hei. En østlending på stadion. Utrolig, en østlending som trener i Brann. For hvor er veien fra himmel til helvete så kort? Og en østlending mer fredløs enn her. Han bannlyses herved på strengeste vis, og bør kjeppjages som en fis. Jeg har ikke tenkt å flytte herfra, jeg. Altså, jeg var akkurat på vei å ta gutta ut i Europa her. Staffan, må vi flytte, eller? Hvor mange poeng hadde vi, eller hadde vi poeng, eller? Det var dårlig lite ålreit gjort av de, altså. Så kom svensken fra Møre. Arve Mokkelbos tok saken. Han oste av sjarm, og vi seiret med stil. Men året derpå ble han utstøtt og naken, kjørt i Rådalen og dumpet som en avskiltet strid. Jeg skal gjerne gå i fengsel, jeg skal gå ned i lønn, hvis jeg slipper å flytte fra Bergen. Jeg skal gjøre hva som helst hvis jeg hører min bønn. Ta kveldsjobb, vaske do på Askøyfergen, for og jeg er som prøvd å få de her poikene til å spille fotball og gjøre sitt beste både i køpp og halsmenneske. Andre Blindheim gikk rundt en stund med nesen i sky og forsøkte desperat å bli profet i egen by. Se på han! Ja, mange har forsøkt seg og følt det som et kall, og de har klatret mot berømmes og mot et knusende fall. To be! Under to be! Trener i Brann. Tenkte Tony Knapp og talte på knappen. For å bli trener i Brann må du enten være gal eller i hvert fall også tatt i pappen. Hun startet i alle som gjorde frivillige skjenier, men møtte Bergen og skjenes ironier. Det er ikke enkelt, det går faktisk ikke an å være menneske samtidig som du trener i Brann.